avslutta på en cliffhanger. Blir Trent omskolert til en midtbanespiller eller ei? Det gjenstår å se. Vi er på deadline day, så legg inn en like og abonner. Hva blir det til med Trentemann? Jeg tror vi kjører, ja. Boom. Trent på midten. Da må vi ha en ny høyrebekk. Han har vært på lån i Arsenal nå en halvsesong. Men vi kan hente tilbake igjen for den summen her. Jeg tenker kjør. Sorry Arsenal, jeg kjefter dere. Takk for at dere har boostet han. Han er tilbake igjen. Og med det kan vi flytte Trent opp hit. Jeg synes jo personlig det ser helt sykt ut. Venstrebeint, høyrebeint. To bekker som jeg nå har oppmurt til indreløpere. Det er dulleball. Ok, Tapsoba. Han har vært riktet litt bort altså. Han får jo ikke så mye spilletid. Jeg tenker jo bare maks 64. Se meg få 70 for den. 75, da har vi en deal. For da kan jeg ut og vurdere enda større forsterkninger. Nei, nå driver du bare og pisser. 72,50. Nei! Ok. Tapsoba virker å være på vei ut. Da er de to pending. Da må jeg komme på jobb hvis de to går i boks. Ok, de kan betale 18. Det kan jeg være med på. Det er en hektisk deadline day for en gang skyld. Ut går Tapsoba. Tapsoba er klar for City. 72,500 for vår backup midtstopper. I'll take it. Vi har Lacroix på benken. Det må være en A. Det må være en A. Yes, sir! Det er good business. This is business! Hey! It was too good of an offer. Det vil si at vi har 161 til rådighet. Hva gjør vi da? Jeg synes Diaby gir mening. Han har blitt litt ute i kulla hos Emery nå. Vi sjekker. Fordi det er de to boysa her. Da må jeg begynne å finne på en annen variant. Jeg er egentlig ganske sett offensivt. Jeg er egentlig sett overalt. Så da blir det spiss. Fordi jeg har kun de gutta her. Si de for Nathan Tella, og jeg gir deg 80 mil. Det synes jeg er en god deal. Da får dere enda spisse av meg. Ting går opp. 75. Tension er ingenting. Det er ikke noe tension i lufta engang. Jeg får den for under markedsverdi. De for Nathan Tella. Tilbake til England. 84. Nærmer oss nå her, Emery. 80 da. Møs på halvveien. Do we have a deal? Good sir. Good evening. Good evening. Come on. Den gir mening. Nå må han bare være med på kontraktsforhandlingene. For han kan ikke få en crucial rolle. Det går ikke. Men jeg vet ikke om han vet hva jeg vil bruke han til. Ok? Rotasjon kan være skummelt å gi han nå. Jeg tror jeg må gi han important. Jeg tror ikke han er med på rotation. Da tror jeg han stormer ut. Så jeg gir han important. Han kommer sikkert å vippe opp til crucial også. Ok, vi får et lite luksusproblem her, men jeg skal fikse det. Det er greit, du skal få lov til å være crucial. Uff, det er stramt, mann. Men ok, der da. Ja, det funker. Greit, nice. Du skal få nøyaktig samme lønn. Nei, vet du hva? Jeg prøver. Det er for mye lønn i PL. 130. Jeg tror han er med på det. Ja, han er med på det. Nice. Nydelig business! Diaby is back in town. Hvem er det vi ikke har resignert nå? Oi! Bare en B? I'll take it still. Vi har 79 igjen. Det er greit nok. Jeg tror vi bare sparer på det. Ok, Diaby er da en av våre høyest rate. Han er 88. Helt nydelig å se deg tilbake igjen, good sir. Jeg tenker at du skal være vår backup-spiss. Det brukte du lang tid på. Faen, det er ikke rart at du vil ha crucial da. Da blir du vår nye starting right wing. Smith Rowe er benka. Douglas er klar for å bli sentral midtbane. Og da gikk den opp til 86. Ok. Bare hold dere unna meg, Bayern. Ikke noe piss på tampen nå. Det tror jeg Ryerson går opp. Det gjør den. Adjø, Ryerson. Du kom inn, gjorde en god innsats. Vant CL, and now you're out of here. Det var vel en god deal, var det ikke det? Ja, det regnet mer. Jeg fikk ikke å få en boost i karrieren igjen. Ok, Dortmund. Den kan jeg være med på, faktisk. Men hvor... Fy faen, jævlig. Jeg vil kvæle Tuchel. Jeg vil kvæle han. Ikke Smith Rowe også! Kingsley Coleman tilbake, da. Her må vi inn og trade. Smith Rowe og Ramsdale, samme overgangsmarked. Arsenal-gutta backstabber dritten ut av meg. Han har blitt 86 overall. Vi hentet han. Var ikke det for vår første signering, da? Ok, vi må view offers. De er villige til å gi oss Kingsley Coleman. Ok, så det er vår originale deal. At Coleman i seg selv er ikke en så dårlig deal, men jeg har god dekning på kantene. Jeg er liksom en av de her som kan være litt fristende, men det tror jeg ikke de vil være med på. Vet du hva? Jeg er ikke så interessert i spillerne deres. Åpenbart de gamle gutta, men det eneste jeg kunne vurdert er Kimmich. Vi prøver oss på bom, bom. De prøver seg på noen varianter her, altså. Det er egentlig en veldig gøy overgang. Jeg må prøve meg en gang til. Vi går litt ned, og så fjerner vi selv om Klos. De er seie, ass. Vi vil ikke gjort det. Men det er det. Vi må gjøre det. 100 mil er absolutt det laveste. Hvis ikke de sier ja til det her. Åh, fuck, det gjør jeg. Åh, det gjør vondt. Men Smith Rowe kan bli værende hvis han er fornuftig. Nå skal vi se. Nå, enten så har han gått, eller så har han ikke gått. Hæ? That's why he's the GOAT!
Leser dere det der? Leser dere det der? Han fikk sikkert dobling i kontrakt. Men Smith Rowe blir værende. I'm not fucking leaving. Smith Rowe er en walking fucking W. Jeg har lyst til å gjøre den til kaptein bare på grunn av det der. Å fy faen, nå ble jeg skikkelig glad. I'm so happy, believe me. Det er sikkert fordi han signerte en ny kontrakt. Nå følte han seg bundet. Det er Jaden da. Jeg synes denne her er fristende. Men da er det litt samme signering som Edwards. Men han er yngre. Vet du hva? Vi prøver en runde til. Prøv å gi det Edwards. 75 til 94. Ok. Ok, boom. Pluss 20. Piss off. Oi! Ok, det funker! Er dette noe vi skal gjennomføre? 70 mil for Jadon Sancho. Jeg tror Edwards har stoppet litt i utviklingen nå. Jeg tenker kjør, jeg. Fordi vi må ha backup-spillere på alle posisjoner. Fordi plutselig så kommer Bayern. La meg koke. Og så skal han ikke være en av de best betalte. Vet du hva? Du er ikke en mann som skal ha over 100. Nå skal jeg se at du vil spille for the badge. Ta de 90k'a her, og se deg fornøyd med det. Hvis du ikke vil ha det, greit. Men da har du ikke huet på rett sted til å være levekusen. Vet du hva? Greit. Det resten er greit. Du har huet på rett sted, mann! Nå liker jeg deg, Jaden. Jaden Sancho, mine damer og herrer, er vår siste signering i et uhyre turbulent januarmarked. Jaden er tilbake i Bundesliga. Denne gangen ikke for Dortmund, men for Bayer Leverkusen. Det hadde Sancho aldri gjort i virkeligheten. Nei, det er det. Men nå har han huet på rett sted. Jeg ser at han har fått mentaliteten på plass. Åh, så får han 14 nå. Det er helt nydelig. Jeg liker det. Men uten tvil det beste med det her er at Smith Rowe blir værende etter Bayern kommer og banker på døra. Det er det vakreste jeg har sett. Det er en A. Klinka. Og med det har vi 20 mil igjen. Det er greit å ha i banken. Nå er vi good to go. Plutselig ble det veldig lite bruk for deg sånn, men du kan komme inn og gjøre en diff senere, men du har gjort veldig dårlig innsats så langt. Da er det inn med Sancho. Vi har dobbelt dekning på høyre. Vi har dobbelt dekning på venstre. Trippel dekning faktisk, med Nusa også. Så hvis det blir skader, null stress. Og hvor mange originaler har vi her fortsatt? Vi har Grimaldo, som er vår captain. Vi har Hincapié i startoppstillingen. Kan nesten diskutere de gutta her som originals også. Xhaka på benken, og Amiri er fortsatt med. Så har vi noen på utlån også. Boniface og Ta. Det her helt fantastisk. To uker, vet du hva? Det her er riktig. Og så har vi sånn som backup-spiss. Å, fy faen, jeg kan business. Vi fikk landa Jaden på tampen. Det var det siste som ble gjort. Jeg trodde ikke Jaden skulle komme inn. Det trodde jeg ikke. Men jeg er veldig glad for at det skjedde. Next step towards title for Leverkusen. Det er å knuse gammelklubben til granit. Få det på! Quick sim. 5-0. 3-0. Vi tar det. Ok, vi er i cupen. Kvartfinale. Denne her må jeg faktisk spille, fordi Union er gode. Og nå kan vi begynne å mikse og trikse litt. Sancho skal spille. Diaby skal spille. Osimhen kan chille litt. Edwards kan chille litt. Guler inn. Xhaka inn. Livramento kan spille. Utover det er vi all good. Ok! Fyr opp! Der er vi. Diaby back in the town. Han fikk ikke komme inn i forrige kamp. Men nå starter han. Dette er en kvartfinale jeg gjerne vil komme her videre fra. Skru på Jetsa du, Theo. Se på Theo da. Se på Theo da! Se på han! En Theo-variant! Bam! Theo Hernandez! Come on! Er det ikke Grimaldo, så er det Theo! Åh, det er vakkert! Åh, synd det, Sancho! Jeg liker det jeg ser! Boom! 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 Vi skal ikke bare bli Tysklands største klubb! Vi skal bli verdens største klubb! Fikayo! Olusaviosa! Tomori! Olua Fikayo mi! Oluwa Damilola Tomori. Jeg synes det der er ganske bra i gang, ja. Grimaldo! Vi skal ikke bare bli verdens største klubb. Vi er verdens største klubb. Og vet du hva? Det er ikke mulig at vi taper 5-0! Og hvem er det som skårer de neste? Sancho og Diaby. What a fucking run we're on, lads! Come on! Fremfor en viktig match mot Augsburg. Show me what you got. Vet du hva? Det er nok for meg. Bayern München! Ok, mine damer og herrer. Apropos, jeg har heller ikke sett hvem vi møter i CL. Vi møter Galatasaray i CL! Jeg dæver hvis vi ryker mot de. Og skal jeg gifte 10 memberships? I bet you whatever you want. Der sitter Judasen. Åh, jeg skal sette de så jævlig på plass. Ståa før Bayern-kampen, det er at vi har en luke på 7 poeng. Det er ganske solid. Come on! Ok, mine damer og herrer. Vi møter Ramsdale. Vi møter Frimpong. Vi møter Wirtz. Og da skal vi bare se. Her har vi nummer 1, Judas. Den største av de alle i min bok. Aaron Ramsdale. Og på benken er Florian Wirtz. Nå skal vi sette dem på plass her. Kjør da! Kjør da, Theo! En liten variant igjen! Bam! Se på Theo Hernandez, mine damer og herrer! Theo Hernandez, back to back. Come on! Skal ikke du redde den ballen da? Hæ? Lille rotte gutt. Skal du gå på enda et ride? Skal du score 2, eller? Skal du bli min viktigste angrepsasset? Fy faen, han er gæren. Trent, whipper inn. Faen. Se på gutta da! Vi står og har press. Det er
Som damer på fødestua, det presses. Så hard. Åh! Faen, jeg koser meg. Og nå skal jeg bare gå. Trille ut. Nei, du må trille i riktig rom da, hue. Se da, det tar jeg på tribunen. We're fucking shit. Der er vi. Fan, Theo, man of the match, og for en ball. Er jeg sist på denne kampen der også? Victor! Ah, Ramsdale! Har du hørt i hansken, eller? Og det der er jo en elendig avslutning med Ramsdale. Hikapje? Åh! Smith-Rowe inn på slutten her. Inn der, og inn der. Kjører trippelbytte vi. Rett inn med alle gutta. Faen! Det er ikke så smart, Hinkappi. Every fucking time we get penalty. Men, vi så alle hva som skjedde i kampen. Åh! Hva? Jeg gikk jo riktig vei. Inn med Arda på slutten. Få til en assist når de kommer til å presse på her nå. Jeg liker det. Men det er nok! Vi setter Bayern på plass. De er nå 10 poeng bak oss, tror jeg. Forrige seier. Vi er i flytsonen, mine damer og herrer. Woo! Danke for. Alles gut, ja. It's a remarkable run. 9 kampe på rad, ja. Vi har bare tapt den ene. Ok, da er det Galatasaray som skal nokkes rett ut. Ok, skal vi bare starte med en deilig 3-0-seier? Bare sånn på bortebane, bare for å få oss i gang, eller? Det er smått stressende. Dobbelt Saha, hva i? Ok, det er ikke bra. Havertz og spiss. La oss se om det funker. Kjær! Boom! Han skårer ikke, men det gjør Sancho og Diaby. Kantspill er i gang. Ok, vi bare kjører startoppstillingen, vi. Eller kanskje vi må rullere litt, for å holde alle happy. Xhaka begynner å bli litt sinna, Mosquera begynner å bli litt sinna. La oss dunke inn Smith-Rowe der, og Mosquera der. Tror jeg alle skal være happy. Kjør! Vinn! Fight and win! Vet du hva? Det går fint. Vi får til et comeback. Det går fint. Det overlever vi. Ok, kjapp fot i bakken. Vi leder med 10 poeng på det. Dette går jo raka vei mot suksess og poengrekord. Ok, vi må prioritere litt her nå. Vi må jo komme oss videre i CL. Moskera opp til 86. Å, fy faen, jeg er et luksusproblem her. Jeg tenker Arda Livramento kan spille. Ok, fight and win! Get in! Havertz og spiss. Masterclass. Masterclass, hva er det? Ok, nå er jeg litt stresset. Fordi denne her må vi vinne. Det er 2-1 til de. Ok, hvis vi spiller med det sterkeste laget, noe som er det her, så vinner vi. Vi er på hjemmebane. Jeg har en regel. Jeg kan ikke ta og spille før semifinalen. Jeg vil først bare se scorelinen vår. Ok, vi skårte 3. Det er veldig bra. Ok, vi slipper med skrekken. Se på comebacket da. Diaby og Sancho, by the way, de har puttet jevnt og trutt i samme matcher. Ok, Bayern videre. Vi er videre. City er videre. Arsenal er videre på Barcelona. PSG er videre. Inter er videre. Og så enten Dortmund eller Madrid. Oi. Nå er det hardt sluttspill her. Ok, det her må gå. Boom. San Pauli, come on. Nusa goal. Ok, Nusa er fortsatt oppe og nikker, altså. PSG! Er det gønn, eller? Se, PSV mot City. Fy faen, det er rigget på det spillet her også. This is rigged. Fuck it, vi bare kjører stjernegutta. Boom. Ok, fy faen, og vi vinner. Theo igjen. Han er god om dagen, han. Vi har 71 på... Se vi drar fra! Se vi... Har vi vunnet ligaen, eller? Wait, hold up. Det er totalt 36 kamper. Det vil si at vi har 10 kamper igjen. Så vi kan ende opp på 101 poeng. Hvis vi ikke vinner ligaen nå, da skjønner jeg ingenting. Jeg tror jeg omskolerer Mosquera til spiss, ass. Jeg vil bare gjøre det nå. Bare sånn at jeg er i gang. Jeg tenker jo bare å gønne på spiss, ja. En liten god døb her. Ja, takk. Mosquera, clutch! Get in. I'm loving my football. I love football. I love football. Og så er det semien mot Freiburg. Jeg tenker simuler. Toppar med. Skal vi bare se at jeg ordner seg. Jeg skal være vitne til det. Ok? Jeg har spilt mange av de kampene her, men nå føler jeg det nesten er ufair å gå ut i kamper. Get in, Victor! Ok, det ser til å gå veien her. En slitekamp som ender i 1-0 mot Freiburg. Og da er vi offisielt i finalen av cupen for første gang. Og vi har muligheten til å sikre the double. Come on! Et siste da. Shit. I goalen. Det er greit. Vi tar det. Og vi spiller mot Wolfsburg. Ok! Vi har PSG neste. Da må jeg kjøre noen varianter. Havertz opp som spiss igjen. Han spiller av og til som spiss også. Det er nice det. Come on! Vi tar det her. Havertz hat-trick. Ok, men det går med uavgjort. Det er greit. Og da er vi klare for kvartfinale. Da er vi klare. Oi. Jeg gruer meg. Nå funker kantene bra. Det er bra. Jeg tror vi gønner en Gulere fra start. Det er hans sjanse. Ok! Et godt resultat er det grei. Come on! Det er greit. Vi tar det. Vi hadde en ledelse der, men en sein goal fra The Ranville. De gutta burde valse over på hjemmebane. 3-0. Hva? 2 uover på rad i ligaen. Og så må vi bare slå PSG nå. På hjemmebane. Come on. Og nå er jeg nervøs. Tror vi bare dunker på med de boysa her, ass. Eller vet du hva? Smith-Rowe inn. Og så kommer Diaby inn fra benken. Masterclass. Trust. Boom! Ja da!
Det er ikke verre. Hvem har Mbappe egentlig? To ganger exit mot oss, PSG. Twice! Arsenal er med videre. City knuser PSV. Og Inter slår ut Bayern. Jeg har nesten lyst på finalen mot Arsenal, ass. Haller har tangert Osimhen som toppskårer i Bundesliga. Men Grimaldo Osimhen er fortsatt øverst på assist. Det må tas med. Sånn leder på assist i cupen. Champions League så er toppskårer Phil Foden med Osimhen rett bak. Men Osimhen på 7 kamper. Bayern tettet luka litt, men vi har fortsatt en god ledelse her. Kjør da, boom! Mosquera-goal. Jeg har lyst på det. Ah, ask and you shall fucking receive. Thank you. Og vi fikk Inter. Ok, vi fyrer løs. Vinn. Thank you! Incapia og Mosquera. Mosquera har turnet opp nå, ass. Så det vil si at det er Inter og Leverkusen. Også på andre siden så er det City mot Arsenal. Oh god damn. Jeg kan ta og spille hvis jeg vil. Men vet du hva? Bare se på det her. 3-0. 2-2, det går fint. Jeg spiller neste. Det er ikke noe stress. Så jeg en Dybala i Leipzig her? Det gjorde jeg. Hei, San Dybala. Spennende. Vet du hva? Jeg må benke Ocean Man. Fordi jeg er nødt til å ha gutta fit for fight. Må gå inn for the treble. Kjør. Seier hadde vært digg. Men ok, en L, det går greit. Jeg har under kontroll. Nå er det Inter. Og vet du hva? Jeg skal være såpass fair. Vi er regjerende mestere. Nå skal jeg kun ha kontroll over finalen. Jeg skal faktisk simulere hele semi nå. Enkelte kaller meg gæren. Noen andre vil kalle meg. BOW! Come on! Åh, det er deilig. Se Diaby. Se Victor. Ganger to. Toppskårer i CL. Og vi møter Manchester City. Åh, shit, det har vært deilig å møte Arsenal. Men det er City, altså. Det er tungvekteren. Da har vi to kamper igjen i Bundesliga. Og da må jeg bare se. Faen. Får jeg ikke se at vi løfter Bundesliga-trofeet? Nei, vi har vunnet! Vi har vunnet ligaen! Har vi ikke det? Vi vant ligaen, mine damer og herrer! Get the fuck in! Vi er de nye seiersherrene. Vi har knust Bayern München. Vi har knust dem. 10 poengs luke. Og vi er de nye seiersherrene i Bundesliga. Vet du hva? Det er ikke verre. Og da kan vi bare simulere. Vi kan bare walk in the park. Kjør på, boys. Det ble litt antiklimatisk. Jeg var klar for å løfte trofeet. Ok, quick sim. Bare få på plass noen gode kamper på slutten. Ahaha, se på oss da! Smith Rowe, du er rå. Det at jeg spiller mot Wolfsburg nå, det har ingenting å si. Løfter jeg ikke trofeet? Jeg må jo gjøre det. Ok, the last match of the year. Come on, lads. Det er mot treplassen. Vi må avslutte med stil her. Strålende. BAM! My team is too good! It's called Dulebol! Fuck Bayern! Fuck de! Det tok oss 3-4 sesonger, men nå har vi tatt over trona i tysk fotball. And people are loving it! 21 mål på 26 matcher. Vi må ha hat-trick for å sikre toppskåretittel. Come on. Åh, du er en kødden liten gutt, Victor! Ocean Man! Ser vi det greiene der? Vi driver og pisser. Reiser rundt og bare pisser på. Åh, det er så bra det. Touche. Åh, se på Victor! Kom ut med keeper da! Nærmeste! Åh, faen, jeg så en åpning. Nei, Ochoa ikke legge opp da. Åh, fuck. Ta hjemme til rettelagt, jeg vil bare gi dere små gleder. Nei, ja, Ochoa på benken. Han kan fint komme inn, han. Inn med Jaden, inn med Guler, Xhaka. Xhaka med kapteinspinne, let's go! Få se på Arda. Fy faen! Prime er så død, Silo. Oi. Nå har vi brukt alle byttene våre. Alle gutta skal være med. Kom med deg, Edwards. Nei, det er Sancho. Kom an. Ja. Spikeren i kista nå. My super sub. Gå rundt, keeper. Det er ikke verre! Hæ? Dere trodde det var done and dusted? Jaden fucking Sancho! Come on! Jubelscenene. Alle gutta i action. Jaden som kommer inn i januar. Åh, heisann. Victor, skal vi avslutte med et hat-trick da? Har du det i deg? Det er klart du har det i deg. Nei, det er klart det! Faen! Åh, det er frispark! Ok. Det er klart vi skal. Pop! Faen. Mine damer og herrer, vi har gjort det! Vi har fullført det! Vi har vunnet Bundesliga over Bayern München! Regimet i tysk fotball er over! Vi er den største klubben in das Deutschland! Og hvem skal løfte trofeet? Mannen som har ført oss dit, Granit Xhaka. Come on, lads! Come on! De har tatt spillerne våre, men de har ikke tatt vår passion. Come on, Leverkusen! Det er ett av potensielt sett 3 av 3 trofeer vi kan hanke inn. Vi kunne tatt Supercupen nå, men det snakker vi ikke om. Fuck Porto. Vi er størst i Tyskland. Dette er faen meg en stor dag, altså. Det var det som var målet. Her har vi gutta. Come on! Headless today.
Yes, of course. Yeah, of course. Vi har slått de to ganger. Vi skal slå de tre ganger, mann. Det kommer en ny kamp nå. I will enjoy the champagne, man. Give me the champagne! Nei, det er jo etter cupfinalen. Oi, her var det nakenhet. Altså, Kane! Se, vi klarer aldri å toppe Bayern uansett. Kane kommer fra intet og skårer 23. Og Real Madrid vant Europa League. Det er plot twist. Ok, vi møter Wolfsburg en gang til, vi. The first time was so nice. I had to do it twice. Jeg tenker at Nusa kan starte. Hva tenker vi? Ochoa har strengt hatt vært lenger i klubben enn Ter Stegen. Vurderer å legge opp. Han har blitt en 40 år gammel mann. Vil han starte, eller? Vet du hva? Ochoa, du skal få lov til å starte, bro. My guy! Ai, ai, ai! Give me the champagne! Den her er viktig, den også. Det er det gjenværende troféet vi har. Go on, Diaby. Se på det troféet. Det er vakkert. Så det her er jo en kamp vi ikke har råd til å tape. Det hadde vi faktisk ikke i sted. Nå er det bare å dryle på Grimaldo. You still got the pace, bro! Nydelig. Nusa, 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 fuck! Åh, Choa! Se, det er derfor jeg spiller. Skjønner at de her har blitt helt sinnssyke nå. They have studied my game. But I have ocean man! Fly! Se på den. The pace, the precision. Fuck, jeg skulle legge den ut til Nusa. Åh, det var idiotisk. Jeg kan ikke choke den finalen her nå. Hei, rødt kort! Amrabat ut med en! Men det er ikke gult. Trent Alexander-Arnold. Bam! Fuck! Ok, Muscera inn. Big game player. Nå trenger jeg det. Hei, hei, hei! Han var gult fra før, ja, dommer! Han var gult fra før, ja! Vis Amrabat veien ut, ok? Enda er gult. Yes, det er direkte til og med! Se, det var det det skulle vært i sted. Han er jo helt utilregnelig. Roberto Carlos. Ah, så plukker den i fast. Skal vi løpe? Det er bra. Det er god ball. Kai! Kai! Kai Havert! Where the doubters at? Where the fucking doubters at? Yeah, baby! Come on! That's where he's to go! Vinn den, Douglas. Hei, rødt kort. Grimaldo! Grimaldo! Come on! Captain fucking Fantastic, for en mann! Det er bra jobba, Kai. Det var du som løste deadlocken. Nå innkommer Captain Fantastic for å løfte enda et trofé. Come on! Yes. Yes. Strålende. Yes. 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 Mosquera! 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 Let's put it to bed! Mosquera! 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 Faen, det var veldig bra gjort også. Give me the champagne! Vi har sikret det double, mine damer og herrer. Hvorfor feirer Wolfsburg? Don't know, Jeff. We won, lads! Come on! Se på gutta. Mosquera kunne skåret det siste, men det går fint. Og nå skal han løfte enda et trofé av godeste Granit. Og Ochoa spilte hele kampen og holdt nullen som 40-åring. Gjør han det i en cupfinale. Oi! For et trofé, faktisk, mine damer og herrer. Come on, lads. Fy faen, vi skal ta over verden. Look at this, huh? Who would have thought? Not me. Psych, I would have. Men nå er det tid for Manchester City. Og finalen på Santiago Bernabeu. Ok, mine damer og herrer. Det er klart for Champions League-finale. Oi, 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 oi. Vi var her i fjor. Vi er her i år. Det er på Bernabeu mot Haaland, mot De Bruyne. I fjor var det Bayern, men i år er det vesentlig hardere motstand. Fordi Bayern er dritt. De tar alt vi har, men vi rebuilder hver gang, og Pep Guardiola, du skal ned, mann. Det er på tide å sette gutta på plass. Det er de to beste lagene i verden. Stankelbeinet er på etterskudd. Se på pacen. Chipper den over. Faen, jeg er nærme. Det er Tapsoba. Jeg har glemt det. Det er Tapsoba. Return of Tapsoba. Det kan hende. Det var min største mistake. Å selge Tapsoba frivillig. Et av mine største frivillige salg. Strålende! Kommer Trent. Faen, Trent. Ok, vi holder den i spill. Nydelig. Ja, vi tar en corner, vi tar en corner, vi tar en corner. Det her går, Grimaldo, køl den her inn. Come on. Hvor er midtstopperen mine? Tomori, hvor er du? Vi tar den til Ocean Man. Ok, Diaby. Faen, Kai. Du har vært i selfinale før du, du har avgjort det før du. Det er bra det, Jaden. Det er bra det. Vi legger den hardt i på bakste. Der har vi, Victor! Victor, fy faen, du har hele målet foran deg, det gaper! Kai! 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 Faen! Å nei. Er det offside? Å nei. Kommer Tomori. Fy faen, Tomori! Åh, legende! Åh, det er så deilig det. Ja, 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 vi tar den, vi tar den, vi tar den. My captain, han går foran. Det er bra det. Se på Douglas. Synd. Neste, neste. Presse, presse, presse. Vamos, vamos. Gegen, gegen. Ja! Gegen! Ja! Jage! Hvem er du, Haaland? Ut av min boks.
Få den bort. Å, faen. Nei, nei, nei. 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 Hold the door! Hold the door! Løp! Løp! Theo! Løp! Løp! Send ham på løp! Kai, gå inn i midten! Kai! Kai! Gå inn i midten! Gå inn i midten, Kai! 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 Robert! Det stod skrevet i historiebøkene! Kai! Havert i det 88. minutt! Gal, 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 gal! Se på forarbeidet vi tar i på kontra! Det er en Pedro Neto-variant av type Kai Havert! Blodtrykket mitt er alt for høyt nå! Come on! Se på Bautan han avgjør! Get in, Kai! Come on! Se på stjerna! Kai avgjør! Vi går for the treble! Come on! Come on! Gi meg seieren! Come on! Det er massivt! Bayer Leverkusen tar the fucking treble! Back to back Champions League-titler. Vi tok cupen, og vi tok ligaen. Vi skal aldri tape igjen! Og Xhaka har vært med oss hele veien. Og han skal også løfte det gjeveste trofeet to ganger! Jeg har aldri sett en så ubrukelig Erling Braut Haaland i hele mitt liv. Han var ikke å se! Han var i lomma. Og Xhaka løfte trofeet nok en gang! Come on, boys! Og noe fryktelig vakkert med at Kai Havertz avgjør en CL-finale igjen. Noe han også kommer til å gjøre for Arsenal i årets CL-sesong, bare for å nevne det. Vi er i mål, mine damer og herrer. Vi er i mål. Vi har hentet inn alle trofeene som er mulig på Bayer Leverkusen. For en reise. Det blir nesten for mye jubelscener. Hva blir neste klubb nå, Dulle, som Leverkusen-karrieren er over? Jeg aner ikke. Jeg må pensjonere meg en liten stund. Fy faen, så deilig. Der har vi den. Vi slår Manchester City med én goal. Gi meg det intervjuet. How are you feeling right now? I feel very good. Ja, vet du hva? Dette er rått. A triple? Nobody will ever forget what the boys have achieved. Oh my god. Der har vi Havertz, ja. I sin naturlige form. Og han blir toppskåret han godeste, Victor Osimhen. Vi er ferdig. Se på Osimhen. Hvis ikke han her vinner Ballon d'Or nå, så skjønner jeg ingenting. Kai bidrar sterkt å savne etter Wirtz. Er jo ikke til stede. Smith Rowe, en legende som blir værende for å være med og dra i land trebbelen. Han skjønte at vi var på vei til å gjøre noe stort. Mosquera, som kommer ofte fra benken, er en bidragsyter. Og så har vi de gutta her som bare herjer litt på utland. Det skal de få lov til å gjøre. Sancho kommer inn, leverer sterkt siste halvdel. Og resten også. For en gjeng. For en gjeng, altså. Og der er vi. Turn it up. Få se alle de deilige trofeene. Åh! Det er alle tre. Come on! Bayer Leverkusen. Største klubben i verden. King fucking Kai. That's right. Men de tre pokalene der. Åh, det er jevt og deilig, altså. Det er jevt og deilig. Og det jeg tenker er at vi kan ikke avslutte før vi ser hvem som vinner Ballon d'Or. Vet du hva? Vi bare tar og lager, simulerer frem til desember eller når den der. Og ser om Ocean Man drar i land en Ballon d'Or. Mine damer og herrer, vi har to nominerte. Diaby. Diaby out of nowhere. Det er Ocean Man. Og Diaby sammen med Mbappe og Haaland. Nå skal det skje snart. Oh god damn! Oh god damn! Hyperchatten! Gi den til Oceanman! Der sitter den, Victor Stjerna! Victor! Se på Starboyen! Get in! Det er så fortjent! Med så mange målpoeng, så er det klart at Oceanman drar inn den her. Jeg er så stolt av den. Se, der er jeg. Ha på meg finstasen. Åh, jeg er stolt av deg, Victor. Gratulerer da. Og så er Young Player of the Year igjen, back to back. Lionel Dima Mosquera. Mine damer og herrer, for en karrieremodus. Det går ikke an å fortsette etter å ha vunnet en treble. Jeg tror vi må kronen av det her. Legg inn en like, abonner for mer, og ikke minst legg inn en kommentar på hva vi burde gjøre videre. Hvilken klubb burde man ta over? Up the Bayer Leverkusen!